har drömt. Det kan være noe mine ingen kan forstå. Det er jo ganske godt å ha noen plasser å gå til når ting koker litt. Hodet kan koke over, det kan koke på hjemmebane. Og man bare, hvis man bare har lyst til å komme seg ut av en situasjon og trenger noe annet, så kan jo havet, for eksempel, at du går ned i fjærsteinene og setter og ser, det kan være mye fred og ro i det. For det som er så fint er jo det at det er ikke du som kaver da. Da sitter jo du helt stille. Og så kan havet kave for deg. Det er i hvert fall det meg og havet handler om da. Å ha et sted å gå. Et sted å finne ro.